han ser det ut her. Han er død han også. Han er død han også. Skal vi kalle opp det? Da er to døde. I dag er det en samhandlingsøvelse som skal skje rett bak oss her i fjorden. Da skal vi ha et scenario som inneholder en ulykke mellom større charterbåter. Denne øvelsen er viktig fordi vi skal samhandle når det virkelig blir en alvorlig hendelse i fjorden. En del adrenalin når du, selv om det ikke er en skarp case også. Den er nok ikke langt unna hva som er virkeligheten. Det vanskelige der er at når du setter i gang et sånt spill, så i det starter, så mister du litt kontrollen over hva som foregår. Da er det jo opp til enhetene som aksjonerer på hvordan spillet går videre.